Hei, og takk for oppmerksomheten. Vi er i Motion Studios, også kjent som gruppe 4, og vi skal nå gi dere et lite innblikk i hvordan vi laget filmen Crossroads. Prosjektet har vært delt inn i tre hovedfaser. Den første var planleggingsfasen, der historien og konseptet ble utarbeidet gjennom brainstorming, manuskriving, konseptart, storyboard og animatic. Etter at en animatic var blitt ferdigstilt, begynte fase 2, der illustrasjonene til filmen ble produsert, scener og shots ble satt sammen til en animert film, og musikk og lydeffekter ble laget og lagt til filmen. Siste fase var kvalitetssikringsfasen, der vi pirket på ting som farger og la inn ekstra smådetaljer. Tidlig planlegging gikk med til å sette opp moodboard, referanseboard og manus. Det ble også produsert mye konseptart. Konseptart er først og fremst et verktøy vi brukte for å teste ut ideer, fremme forslag til mulige utforminger og å knytte teamet sammen om én visuell retning. For eksempel ble det gjennom konseptart lagt frem forslag til illustrasjonsstil og titeldesign, som så kunne stemmes over i gruppen. Karakterdesign og lokasjonsdesign ble utformet og revidert, og fungerte så som referanser når prosjektet gikk inn i produksjonsfasen.
Storyboardet ble brainstormet og planlagt i fellesskap for å bli illustrert digitalt og satt sammen til en animatic. Denne første versjonen av animaticen ble så vist til en rekke utenforstående for å få tilbakemeldinger. På bakgrunn av disse tilbakemeldingene ble vi i fellesskap enige om endringer som skulle gjøres, laget nytt storyboard og en ny animatic. Denne versjon nummer 2. Da denne var ferdig spikret, låste vi oss til den som en blueprint for resten av prosjektet. Vi delte opp storyboardet i navngitte shots, og hang dette opp på et virtuelt board for å enklere kunne prate om de ulike shotsene når vi arbeidet remotely. Historien handler om en ensom og trist mann som lengter etter tilhørighet. På vei ut av en bar klarer han å ta på seg feil jakke og ender opp med en jakke til et gjengmedlem av en bikerklubb. Når han får muligheten til å bli med gjengen, griper han sjansen. Med dem opplever han tilhørigheten han har lengtet etter, men får til slutt et grusomt møte med de negative konsekvensene av valget sitt, der han tvinges til å ta et nytt valg med dystre utsikter i begge retninger. Vi gjør i Crossroads bruk av diverse virkemidler for å krydre historien. For å nevne noen, er solens posisjon på himmelen i løpet av filmen ment å representere tiden og den følelsesmessige gangen i historien. Fra daggry og ny mulighet, til ettermiddag og solnedgang, hvor muligheten og valgets goder nytes, til natten hvor det negative og dystre kommer frem. Det at solen forsvinner og mørket tar over fungerer da som et frampek på det som kommer, og gis igjen som et ekko når sigaretten slukner. Andre shots som speiles er når hovedpersonen står med hånden om pistolen i siste scene, der han tidligere sto med en nøkkel. Og når han omsluttes av bikere tidlig i historien, et frampek og et shot som gjentas i siste scene. Navnet på filmen, Crossroads, representerer også valgene som står i sentrum. For å understreke hvert valg ligger det fysiske veiskiller, Crossroads, på begge de lokasjonene hvor hovedpersonen står overfor et valg. Det første vi startet med etter at ideen var i boks, var å lage diverse moodboards, referansekart, paletter og konseptart for å finne ut hvilket uttrykk vi ville ha. Vi testet ut ulike teknikker for å se hva som kunne funke best i praksis, og hva som var hensiktsmessig gjennomførbart, spesielt med tanke på situasjonen vi nå er i, uten tilgang på alt av utstyr og programvare. Det å finne den rette teknikken var litt utfordrende da vi er 4 illustratører med forskjellige streker og uttrykk. Vi måtte passe på å tilpasse vår egen strek slik at den bar likheter og passet inn med de andre illustratørenes tegninger, for eksempel i scene 3, shot 4 av Truls og Bikerdama, hvor begge har tykke, ujevne og røffe linjer. Men etter en del testing fant vi en løsning hvor vi kombinerte tradisjonell og digital tegning. Vi delte oss opp slik at 3 illustratører jobbet med linearten, fra siste stadie til inking, det vil si tusj, og videre til digitalisering. Dette ble da sendt videre til den 4. illustratøren for komposisjon og farge. Fargene ble gjort i grå toner, og refleksjonslys på objekter og lyset er det eneste som har farge i bildene. Fargestilen samlet illustrasjonene til et helhetlig uttrykk. Underveis i arbeidet brukte vi hverandres illustrasjoner som referanse og inspirasjon for å bygge på vårt eget arbeid. Etter at komposisjonen og farge var ferdig, ble det sendt videre til 3D og animasjon. 3D-teamet hadde ansvar for alt av editing og animasjon, i tillegg til visuelle effekter. I første fase av prosjektet innebar dette å sette sammen storyboardet til en timet animatic. Dette ble gjort i Adobe Premiere Pro. Timing ble i første omgang satt av 3D-teamet og fremmet som forslag for resten av gruppen i en animatic versjon 1. Deretter gikk 3D-teamet tilbake og redigerte animaticen til en versjon 2 med nye elementer og redigert timing. Under produksjonsfasen gikk 3D-teamet over til å jobbe i Adobe After Effects. Allerede før de første illustrasjonene var blitt ferdig, hadde vi blokket ut alle scenene. Vi isolerte hvert shot i egne prekomposisjoner, og forsikret oss om at timingen var identisk til den i animaticen. Helt konkret brukte vi her animaticen som mal, og klippet den opp i de forskjellige shotene. Animaticen ble også brukt for å sjekke at timingen innad i hvert shot stemte overens med den avtalte, ved å la en transparent versjon spille over de ferdige illustrasjonene når vi animerte dem. Hvert shot ble bygget opp i 3D-space for at bruk av kamerabevegelser skulle gi en parallakseeffekt. Avhengig av shotet ble det også lagt til effekter og animasjoner, deriblant solstråler, røyk, flamme og håndanimerte svettedråper.
Scenene ble fordelt på animatørene slik at hver animatør hadde hovedansvar for to scener. Disse ble så satt sammen til en masterfilm, en prosess som ble testet jevnlig i løpet av prosjektperioden. Ja, vi fant jo ganske fort ut som gruppe at det var biker som skulle være tema for motion comicen. Og da ble det jo også at vi skrev den låta dere hører i midten der ganske tidlig. Så utifra det så ble det jo at vi utviklet egentlig hele lydbildet rundt det. Som for eksempel introen som er i mye av de samme tonene. Etter at første utkast av Animatic kom, så la vi en grov skisse av hele lydbildet. Fordi en følelse av hvordan hele bevegelsen av filmen føltes. Og det gjorde vi jo så vi fikk være en stor del av for eksempel timing da. Videre så delte vi opp arbeidsfordelingen med ambience, lyd knyttet til hovedkarakteren og diverse andre lyder. Og det gjorde jo så vi hver enkelt kunne jobbe fokusert på en sammenhengende lyd gjennom hele filmen. Som gjorde at det ble en ganske rød tråd, følte vi da. Og etter det så vi da etter hvor vi følte at ikke det var nok med den contentumen og foleyen som vi hadde lagt for å fortelle det bildet ville, og da la vi på ekstra musikk og lydeffekter for å forsterke det da, for å gjøre det lettere for dere å skjønne. Vi valgte å bruke en typisk westernfilm som referanse til lydbildet. Vi synes det passer veldig bra med ørkenen og det er en litt dystrere tema. Så da når vi valgte et sånt tema, så følte vi at vi måtte være bevisste på valget av instrumentering for å få det til å passe bra inn i lydbildet vi har valgt. Av litt sånne kule nørde ting da, så prøvde vi å bruke lyden til å trekke litt røde tråder. Så for eksempel når du først ser skiltet Crossroads, så har vi da lagt lyden av en gribb. Og den samme lyden kommer da igjen når han får valget med motorsykkelnøklene. Og til slutt når han får valget om å skulle skyte stakkaren i siste scene. Vi prøvde også å hinte til hva som kommer senere i filmen, i øyeblikket hvor han innser at han setter på seg feil jakke, ved å bruke da samme elementene der som vi bygger opp for å bygge den siste tensionen i slutten. Det er for å gi et lite frampek for hva som kommer. En annen kul ting vi gjorde var jo å legge lyden av en kirkeklokke og pistolskudd flettet inn i musikken i det fader ut, for å prøve å signalisere litt hva som skal komme. Så vi har prøvd å gjøre røde tråder hele veien gjennom og legge opp litt til hva som skal komme da. Vår oppgave i Filmteam har vært å være konsulenter og lage bakoppfilmen for denne animasjonsfilmen. Underveis har vi hjulpet til med spørsmål og kommet med tilbakemeldinger. Og da spesielt angående hvordan fortelle historien og hva som trengs i de diverse scenene. Vi startet tidlig å filme ideeprosessen og hadde store planer om å fortsette, helt til korona slo til og vi skjønte at dette ble litt annerledes enn først planlagt. Derfor ga vi alle i oppgave om å filme litt hjemme selv. Det var viktig for oss helt fra begynnelsen å vise frem litt praktisk hva de forskjellige gruppene har gjort. Prøve å vise frem litt av magien rett og slett. Vi planla derfor opprinnelig mange spennende scener rundt dette, hvor seeren kunne få muligheten til å virkelig kjenne på det kreative arbeidet som ble gjort underveis. Vi fikk dessverre ikke muligheten til å gå så nærme og filme så nærme som vi hadde hatt lyst til. Men heldigvis så kunne alle sammen være litt kameramann selv, og vi syntes dette også ble en spennende måte å løse oppgaven på. I et stort prosjekt møter man alltid på utfordringer, og vårt prosjekt var ikke noe unntak. Det første vi støtte på var en felles mangel på kunnskap om hvordan en faktisk skulle takle et slikt gruppeprosjekt, og hva det betydde å lage ting som storyboard og animatic, utføre prosjektplanlegging, og hva som er generelt best practice for slike pipelines. Et forberedende kurs om slike ting kunne muligens hjulpet noe på dette, så man ikke startet helt på bar bakke. Antakelser og forskjellige oppfatninger gjorde det også utslag. Vi fikk selv føle hvordan personer fra ulike fagretninger kan oppfatte det samme utsagnet på forskjellig vis, og hvor farlig det kan være å gjøre antakelser. Forskjellige personer har også forskjellige ønsker og oppfatninger om hva man vil få ut av et prosjekt, og om hvordan noe skal gjennomføres. Vi har fått oppleve hvor viktig det er at ting tas opp og snakkes om, i stedet for å hvile på antakelser og håpe på det beste. Det å samkjøre kunstneriske stiler, og det å kunne gjenskape samme stil i ulike shots, er også en utfordring vi har måttet erfare. Dette gjelder alle delene i pipelinen. Så er det noe som kanskje har preget prosessen aller mest.
korona. Tvunget hjemmekontor satte store kjepper i hjulene og bremset ned prosessen. Spesielt i begynnelsen var mangel på utstyr som programvare og maskiner en stor utfordring. Alle møter måtte flyttes til nettet, og teamet måtte jobbe adskilt fra hverandre. God kommunikasjon er alltid uhyre viktig, men med en pandemi ble det enda mer utfordrende. Vi taklet dette med 3 fellesmøter i uken over Discord, og teksting og avstemning i Slack. Vi hadde også egne Trello-sider for fildeling, og for å holde oversikt over hvem som arbeidet på hvilket shot, og hvor langt i prosessen vi var kommet. Disse utfordringene har vært krevende og skapt mye hodebry. Men med pågangsmot og samarbeid har vi laget en film som vi er stolt av. Vi har også lært utrolig mye underveis. Ting vi kommer til å ta med oss videre. Vi har lært at å etablere en fullstendig prosjektplan i starten av prosjektfasen gjør prosjektarbeidet mer strukturert og forutsigbart. Vi har lært at man i teamarbeid bør gå gjennom mål og forventninger til gruppen, og at klare roller og ansvar bør etableres. Vi har opplevd at for mange informasjonskanaler kan være svært forvirrende, og det kan lønne seg å minimere disse. God kommunikasjon mellom faggruppene er essensielt. Til slutt har vi også opplevd at jevnlige mastertester, der alt tilgjengelige materiale rendres til et utkast, har vært en utrolig god måte å se fremgangen i prosjektet, og å finne feil som er vanskelig å se når ting ikke er satt i kontekst. Vi i Motion Studios takker for oss og runder av denne presentasjonen med bakomsfilmen. Mangler hvor mange? 3? Ja. Okay. Ikke så verst. Så kan du... Fyr, den starter i en bar, og han sitter alene på baren, og ser ut som han har det utrolig kjipt. Han gløtter bort på andre mennesker i baren, som sitter lenger unna, og har det hyggelig sammen i en gjeng, mens han er helt alene, ensom. Så at det der, en ting er at dere kan vise han som går gjennom en eller annen slags sånn, et vendepunkt og en som at dere må bare huske på å aksentuere det, ikke sant? Ja. At dere tydeliggjør det. Mm. Også, og da husk på også at reaksjonene rundt, altså at dere kan vise reaksjonene i stedet for hans forvandling på en måte, det er hans forståelse. Yes. Hvordan synes du det gikk på tilbakemeldingene fra lærerne i dag? Jeg synes egentlig det gikk ganske bra. Jeg synes jeg fikk mye positive tilbakemeldinger og mye gode tips på hva vi burde gjøre fremover. Det virket som vi ligger godt an etter de tilbakemeldingene vi fikk, og jeg merker jo det i gruppa også, at vi er veldig gira, at alle har lyst til å gjøre en god jobb, da. Og lyst til å bidra og føle en ganske tilhørighet til oppgaven og ideen vår. Og det synes jeg er veldig lovende, og det virker som at lærerne var enig i det, da. Har du trua på hele prosjektet så langt? Absolutt. Det, ja, som sagt, siden når alle er så engasjert og har så ønske om å bidra og så tro på prosjektet, så er det vanskelig å ikke bli revet med og ikke ha gode forhåpninger, da. Så jeg satser på at det går bra. Thank you.
Nei, nå har vi akkurat hørt en pressemelding fra staten som og alle utdanningsinstitusjoner har blitt stengt. Det inkluderer da også Fagskolen Kristiania. Skolen, hele bygningen stenger nå etter fredag, så da får vi ikke lov til å oppholde oss her heller. Så det er jo en strek i regningen da. Det gjør det litt vanskelig både å bruke midler som vi trenger, som software og hardware. Og i tillegg, siden koronasmitten er såpass alvorlig og stor nå, da, så frarådes jo å samles i grupper. Så vil si at ja, det er jo litt vanskelig teamprosjekt. Da. Hva er planen videre nå for prosjektet? Nei, prosjektet fortsetter jo, så vi må bare gjøre det beste vi kan, egentlig. Vi har heldigvis kommet ganske langt i prosessen, men videre nå så må vi nesten alt skje digitalt. Vi kan ikke egentlig møtes opp. Så ja, det er jo utfordrende, men vi må nesten bare gjøre som best vi kan og takle de utfordringene som kommer. Hva føler du nå? Er dere redde? Jeg er egentlig ikke så redd. Jeg bare lei meg for at vi må sette en pause på det hele. Har vi da fått datamaskiner kjørt hjem til oss på lån fra skolen. Med jevnlige møter, tre fellesmøter i uka og oppfølgingsmøter. Og vi snakker over Slack for tekst, og vi ja, vi er ganske god kontakt med hverandre egentlig. Så det gjør at vi får faktisk prosjektet videre. Og når jeg tror at det kommer til å gå. Det er en stor jobb vi har satt oss, filmen kommer til å bli 500 lang, men jeg tror det kommer til å funke. Og det er kult.